Today I don't feel patty cake with no hands. Still hear your voice. Jeg har veldig mye energi i dag. Hvem er gira? Jeg vet, det er så mange som er gira nå. Jeg er så lei meg for at det har tatt så lang tid. Men det er sånn, jeg har gått og ventet på respons fra en jævlig fet person som har sagt, jeg blir med. Men denne personen var med på et TV-program og måtte vente. Nå vet jeg at hun har kommet hjem. Så jeg tenker at jeg ikke skal mase og la henne komme til veien når hun er klar. Derfor har det tatt veldig lang tid. Sliten. Men det er derfor det har tatt så veldig lang tid, men jeg tenker jo at det er bedre at jeg publiserer for mange under dyna enn ikke. Dette er noe dere trenger uansett, så jeg tenker jo at vi kjører i gang, det er mange spørsmål! Og til du som kommenterte på en av de forrige videoene mine om at det er oksesæd i Red Bull, det er ikke det. Taurin er noe som kommer med maten du spiser uansett. Så da har du oksesæd fra før da. Har du oksesæd i kukjøtt da? Alle parer seg med alle for tiden, så det kan godt hende. Jeg ser nå at jeg skal begynne å spørre dere oftere på Snapchat, fordi her er det nesten 1000 stykker som har spurt noen spørsmål. Wow! Er det normalt å ikke ha noen tegn til pupper, bare myggstikk, som 13, snart 14-åring? Føler meg veldig utenfor, fordi alle andre har det. Jeg kan forstå at du føler deg utenfor, fordi alt man vil er jo å være akkurat som alle andre, spesielt når man går på ungdomsskolen. Ja, det er supernormalt. Kroppen din vokser i den farten den vokser i, og det er ikke så mye man får gjort noe med det. Jeg har enda ikke fått pupper, så det er vanskelig for meg å si når det starter. Fordi det som er greia er at du vet at du begynner å få pupper når du har en... Du kjenner kjertelen inni puppen, en sånn hard klump. Den er like stor nå som den jeg fikk i 7. klasse. Men jeg fikk en pupp i 7. eller det kom en kjertel. Og så fikk jeg ikke den andre før langt ut i 8. klasse. Så det er jo veldig forskjellig. Så den ene puppen min er større enn den andre. Men det synes ikke sånn veldig voldsomt, men jeg kjenner det da. Venstre er større enn den høyre. Ja. Kan du forklare anatomien til jenters reproduksjonsorganer? Hva alt det forskjellige heter og gjør? Tenker mange jenter ikke lærer dette grunnig nok på skolen dessverre. Vi fortjener å vite hvordan kroppene våre fungerer. Og jeg er helt enig. Jeg har snakket litt grann om livmor, livmorshals, eggstokker, hvordan det fungerer med befruktning i denne videoen. Så du kan gå inn der og sjekke den. Hvorfor kommer det fittefis og så videre? Det ødelegger bare så jævlig mye. Fittefis er jo supergøy. Det kommer fordi det dannes vakuum i fiffi, og det gjør det rett og slett fordi at gutten peiser på hardt, og da kommer det en fjert. Jeg synes det bare er gøy. Sex handler om at man skal kose seg, ha det gøy. Det skal ikke bare være Og så sier jeg ikke at du skal ligge og le hele tiden mens du har sex. Da blir man jo litt sånn, er det noe galt på deg? Men sex er noe du skal ha når du er 100% komfortabel med det, og da burde det ikke være flaut eller at det skal ødelegge. Da er du for anspent. Jeg skjønner at det kan være litt pinlig. Så hvis man ligger der og bare sexen er skikkelig deilig, så kommer det en sånn så er det sånn, prøver man å gjøre det litt sånn gøy da. Hvilken sexstilling vil du anbefale? Jeg vil anbefale alle sexstillinger, men for de som skal ha sex for første gang, så vil jeg anbefale misjonær eller å ri. Fordi med misjonær så kan, altså i alle stillinger så kan man jo ta det rolig. Men det som er fint med misjonær er at da har du øyekontakt, og dere kan lese hverandre. Sånn var det første gangen jeg hadde sex, da reier jeg, men da kunne jeg selv på en måte bestemme hvor fort det skulle gå, da jeg kunne på en måte lirke meg ned på. Og så kunne jeg kjenne etter selv om det gjorde vondt. Men altså, det er jo ikke noe poeng å anbefale en sexstilling. Du har jo den stillingen du selv vil ha, liksom. Det som er så deilig med sex, det er ikke noe fasit. Du kan gjøre akkurat hva du vil. Du kan gjøre opp ned etter gardinstangen om du vil. Tips til å spise opp sexlivet litt. Jeg regner med, du mener spice. Last ned apper, for eksempel. Eller kjøp dere sånn dice-spill, terningsspill. Kort. Gjør stillinger dere aldri har prøvd før.
Rollespill, det gjorde jeg og en ex en gang. Da latet oss som vi var dritings. Hadde ikke bestemt oss for dette før vi var dritings, om at vi skulle liksom være med hverandre hjem, selv om vi bodde sammen. Så kom jeg i døra der da, og ba, ja, jeg ble med han hjem. Og så gikk vi på sofaen, og så masserte han meg med olje på sofaen. Ganske risky business. Og så hadde vi sex, og det var litt sånn, det var litt gøy å bare gjøre noe annerledes. Og da fikk jo jeg på en måte et lite øye, et annet øye på han igjen. Er litt sår på tissen, og det klør mye, hva kan det være? Det kan være så mangt. Det er mange grunner til at det kan klø på tissen. Nå vet ikke jeg hvor gammel du er, men du virker ung. Noe som vil si at jeg ikke tror du har kjønnssykdommer. Men det kan, altså jeg også var mye sånn sår og sånn, for jeg var liten, for jeg tok meg så mye på tissen da jeg var liten. Eller tok meg på tissen, men når jeg begynte å onanere, så visste jeg ikke helt hvordan jeg skulle gjøre det, sånn, så jeg ble ofte litt sånn. Og så hadde jeg mye urinveisinfeksjon, og da klødde det jo litt. Hvis du klør, så kan det være sopp, for eksempel. Jeg tenker at hvis du klør, og du klør oppå der igjen, så blir man jo sår også. Da jeg var mellom 10 og 11 år, så husker jeg at jeg pleide å gå i kjøleskapet og finne kalde cola-bokser, og så holdt jeg de inn til tissen, og så var det sånn, var sånn sval, for at jeg hadde klødd så mye, for at jeg hadde sikkert sopp eller et eller annet. Jeg var jo 11 år. Så ja. Synes du puling er for tidlig når man er 14? Det synes jeg. Jeg var jo 15 da jeg gikk inn i mitt første forhold, og vi ventet faktisk til rett før jeg ble 16, før jeg hadde sex med kjæresten min. Og det er jeg veldig glad for at jeg gjorde, fordi første gang du har sex, det husker du for alltid. Så gjør det til et fint øyeblikk, og vær ordentlig klar for det. Hva kan man gjøre for å få mindre mensensmerter? Sliter veldig med det, og får dårlige karakterer fordi jeg ikke klarer å konse. Det synes jeg er skikkelig trist at det er sånn for deg. Ja, det finnes ting du kan gjøre. Kommer helt an på hvor kraftig mensensmerter du har, eller så finnes det sterkere preparat som er til for mensensmerter også, eller som man får hvis man har veldig kraftig mensensmerter. En ting som jeg gjorde av og til, fordi noen ganger så kan jeg få litt vondt i korsryggen, og da pleier jeg å ha en varmepose med varmt vann, og så legger jeg den på ryggen. Eller så kan du legge på magen der du har vondt. Det også lindrer veldig mye smerte da. Men det kan du kanskje ikke gjøre når du sitter på skolebenken og har vondt, men ta med mamma til legen du, og så sier du at du har veldig mensensmerter, fordi det finnes ting mot det. Hvilket hull skal tampongen inn i? Ok. Jenter har tre hull. De har rumpehull, de har urinrør, og de har det hullet som du har sex i, fingrer deg i og har penis i, og du har OB i. Og det er det største hullet. Fordi at når du sitter og tisser, så er det ikke det store hullet som du putter tampongen du tisser ut fra. Det er et lite, lite, lite hull som ligger typ, ja, det ligger rett over. Der kommer tisset ut. Sånn at man kan tisse selv om man har i OB, for eksempel. Selv om hos meg så føler jeg at tampongen sklir litt ut når jeg sitter på do, men det er jo fordi at ting åpner seg, og da blir det jo litt mer space, og da renner det jo ut. Så det du gjør da, om det er OB du har bestemt deg for at du har lyst til å bruke, så står du på baderomsgulvet, så tar du det ene beinet opp på do. Det har jeg sagt i flere år, for da utvides fiffiluff, og da er det mye lettere å tre tampongen inn. Husk at snora skal henge ut, den kan du stole 100% på, selv om det er litt skummelt. Men den sitter fast inni tampongen, la den henge ut, og så dytter du inn tampongen med pekefingeren så langt du kan. Og så vasker du hendene etterpå. Lett som en plett. Kan du miste jomfruhinna av å fingre deg selv? Ok, en gang for alle. Dette er fjerde videoen jeg sikkert sier det i. Det finnes ingen jomfruhinne. Dette er en myte som har fått lov til å herje på alt for lenge. Det er ingenting som heter jomfruhinne, men det er noe som kalles for en skjedekrans, som er en slags ringformet slimhinnefold med elastisk bindevev like bak inngangen til skjeden din. Så man kan ikke se på om en kvinne har hatt sex, fordi den er elastisk, og det er ingenting som sprekker. Grunnen til at man kanskje blør for første gang når man har sex, man er uerfaren. Og man kan rifte opp. Man er ikke våt nok. Du blir sår. Så det er ingenting som sprekker, ok? Det er ikke noe som heter jomfruhinne, for faen. Har du noen gang hatt sex med eksen din når dere ikke var sammen? Det er jo en stund siden jeg har hatt kjæreste. Første gangen det ble slutt, så møttes vi jo litt etterpå etter vi hadde hatt en liten break, og da hadde vi jo sex og sånn, fordi da hadde vi det veldig fint. Og så ble vi jo sammen igjen, og så dumpet jeg fordi han var utro. Så ja, jeg har hatt sex med en eks, og det er mange som har det også, selv om det ikke trenger nødvendigvis å være følelser innblandet, nettopp fordi at det er en person som kjenner ditt mønster in bed, og da er det mye chillere å ha sex med den personen. Men det er en grunn til at det blir slutt, så pass på så ikke følelsene kommer tilbake. Jeg så en TikTok om at gutter kan presse tissen inn i kroppen. Er det sant? Jeg spurte faktisk Markus om det her, og han sa at kanskje ikke tissen går inn og presser inn i kroppen, men du kan brette ballen. Jeg bare... Du kan på en måte brette
etter ballen. Jeg skjønte ikke helt. Men jeg tror ikke du kan putte, nei, jeg tror ikke du kan putte det inn igjen i kroppen. Hva er sopp? Hvordan får man det? Og er det farlig? Underlivssopp er som regel ikke noe farlig. Så hvis du er ofte plaget med det, så kan det bety at du har en slags underliggende sykdom, som for eksempel diabetes. Og da er det veldig viktig at du tar deg en tur til legen, bare for å oppklare at det ikke er det da. Men sopp i seg selv er noe du alltid har på kroppen, som vokser naturlig. Men det kan for eksempel, altså underlivssopp kan komme av at partneren din har sopp og smitter det til deg. Eller så kan det være at du har fått det på grunn av at du har vasket deg for mye. Fordi såpe, det fjerner bakterier, men det fjerner ikke sopp. Så da blir det en slags ubalanse at bakteriene er borte, men det er masse sopp. Og da blir soppen mye mer der, og kan forårsake mye kløe, hvitt utflod. Eller mye mer utflod da enn det du pleier å ha. Og det klør ofte, det kan svi. Men soppen i seg selv er ikke farlig. Men hvis du, som sagt, sliter veldig mye med det, så kan det være at du har en underliggende sykdom, og derfor så burde du ta en tur til legen for å sjekke det opp. Den vanligste formen for underlivssopp, det er stikkpiller, og så får man da med en krem som man skal smøre på tissen. Og da kan du bare gå på apoteket, spørre om en kombinasjonspakke mot sopp. Trenger ikke noe resept, ingenting. Canesten er i hvert fall et merke som jeg vet at veldig mange bruker, og som er veldig bra. I denne pakka som du får, så er det som regel flere stikkpiller, som du da putter inn i kjeden, akkurat der du putter inn en tampong. Og så, hvis det er flere stikkpiller i den pakka her, så tar du alle sammen, helt til det er tomt. Fordi den stikkpilla her, den vil da løse seg opp i tissen, i utfloden, og så går den inn i kroppen. Du får jo en bruksanvisning på apoteket om hvordan du skal bruke den kremen her, men som regel så er det morgen og kveld. Men de på apoteket, de kan dette her, og de kommer til å hjelpe deg med det. Hvorfor klør det mer etter man har skjeva? Jævlig irritert. Det er fordi at kroppen din og huden din også blir jævlig irritert. For kroppen så er det ikke naturlig at man skal skjeve bort hår. Det er jo noe som strider imot kroppens naturlige gang. Og veldig mange har veldig sensitiv hud. Jeg har begynt å få sensitiv hud. Jeg hadde ikke det for noen år siden. Så nå er jeg veldig sånn at jeg kan noen ganger få litt sånn nupper og sånn. Men jeg vet at det er veldig mange som sliter med å få nupper, og at det klør, og at huden blir irritert. Men prøv å finne fram til det produktet som passer best for deg. Noen barberhøvler har en sånn såpe, mens andre barberhøvler har en sånn såpe. Og så finnes det barberblader som er mye softere, som er litt mer skånsom mot huden. Så finnes det såper eller kremer du kan ta på. Men prøv å google det. Det finnes mye mer enn bare en rakhøvel for å fjerne hår. Hvis man bader med tampong, vil vannet komme inn i tissen, og man kjenner at den utvider seg. Når du bader i et badebasseng, så tampongen, den absorberer jo også vann. Så det vil den også gjøre når du bader, men den utvider, altså den blir jo ikke et epleform, og du får jo ikke vondt. Men det som er veldig lurt da, etter du har badet, det er at du skifter tampong så fort som mulig, fordi at da er den som regel full, og det vil si at da kan du blø gjennom, så det er veldig lurt å bytte tampong med en gang det er oppe fra badet. Du kan selvfølgelig bade uten tampong også, men da må du tenke på hvor mye du faktisk blør. Er det en person som blør veldig mye, så kommer du jo til å få blod på bikinitrusa, og det er ikke alltid det er så veldig gøy. Så jeg anbefaler at dere bader med tampong, og det går helt fint. Hva skal man gjøre når gutten ikke er renslig og prøver å få det til å suge? Å, jeg husker det her så jævlig godt! Dette var første gangen jeg skulle ha sex med kjæresten min, eller første gangen jeg skulle suge han. Han var 17 da. Og sikkert ikke... Altså 17-åringer føler jeg ikke bryr seg om hygiene. Uten å gjøre dere veldig kvalme, så vet dere jo som regel hvordan, hva som skjer når gutten ikke er flink til å vaske tissen. Og da... Ja, jeg trodde det var normalt at det var litt sånn... greier på tissen, så jeg bare... Jo. Og jeg husker, ja, det var, jeg synes ikke det var så gøy da. Altså, det er mer ubehagelig å suge en skitten tiss, enn å si til personen, kan du vaske tissen din først? Eller du trenger ikke å si det sånn, eller det er sånn, skal vi ta en dusj først, eller kan du... Ja, kan du vaske tissen din? Altså, hva er analsex, så er det deilig. Analsex er penis i rumpe, og det synes ikke jeg er deilig. Men det er jo noen som gjør det, så det er jo preferanser. Det er jo bare å prøve seg fra. Men husk at analen er en muskel, og den trenger å utvides sakte. Så hvis du skal ha sex i rumpa på noen, så bruk gjerne et par minutter før du er helt inne. Ellers gjør det veldig vondt. Så begynn litt sånn, og så jobber du deg innover. Flere gutter sier det ikke er normalt at underlivet til jenter lukter fisk. Hva er sant og ikke? Altså, et underliv skal jo ikke lukte fisk, men det er
mange underliv som gjør det. Rett og slett fordi at man kan for eksempel slite med noe som heter bakteriell vaginose. Det finnes flere sykdommer som gjør at tissen kan lukte litt sånn. Og skal, hvis den lukter, så lukter den fisk. Eller sjømat, eller hva, altså det er jo, høres jo helt rart ut. Men det gjør det, det er sant, gutta. Underliv kan lukte fisk. Sånn er det. Peniser lukter ikke akkurat fryd og gammen deler da. Er det normalt at mensen kommer på forskjellige tider, og egentlig bare når det passer den? Det er helt normalt. Den mensen, den driter i om du sitter i en karusell på Tusenfryd, eller om du ligger og sover, eller om du har sex med kjæresten din. Den kommer når den kommer. Er så lei av å ha mensen, noen måter å bli kvitt på. Jeg bruker jo p-piller, mest fordi jeg vil bli kvitt mensen. Jeg synes det er skummelt å ha sex med p-piller, fordi jeg stoler ikke helt på det, så jeg er veldig på at jeg liker å bruke kondom da. Men det er det mange som gjør, bruker p-piller for å slippe mensen. Ikke det at jeg har så jævla aktivt sexliv uansett, så det er jo sånn... Men ja, p-piller eller andre hormoninnsatte greier, som for eksempel p-stav. Ja. Jeg fikk mensen for noen måneder siden, og har ikke fått mensen forrige måned. Er det noe galt? Tør ikke å si det til mamma. Ingenting galt med deg. Det første året gjerne, når du får mensen for første gang, så kommer ikke mensen en gang i måneden på veldig mange jenter. Rett og slett fordi at kroppen er under utvikling og trenger å få inn faste rutiner og balanse og everything. Så hos veldig mange jenter så kommer det en gang, og det er jo mest normalt at man har mensen i en uke eller 5 dager. Men du kan få det et par dager, og så kan du få det gjennom 3 måneder, og så kan du få det plutselig 4 dager, og så kan du få det gjennom noen måneder igjen. Så det tar litt tid før kroppen på en måte vender seg til at nå er du voksen, og nå trer du inn i det voksnes rekker. Lurer på hva hemorrider er. Hemorrider er utblåsninger i rumpehull. Det kan ligge rett utenpå fiseringen. Og kan også ligge rett inntil. Det er bakteriefylte poser, som gjerne kommer hvis du bæsjer skikkelig mye, og det revner opp og kommer bakterier i det revnet opp hudområdet, og så blir det bakterier, og så det er fryktelig vondt for mange. Men det finnes jo hemorridesalve. Det finnes faktisk puter, ringeputer, for de som sliter mye med hemorrider. Og hvis du for eksempel skal kjøre bil, og det er vondt å sitte på rumpa, så finnes det en sånn pute hvor du, som det er hull i, som analen får slappe av i. Ganske kult. Men yes, folkens, det var videoen. Jeg håper at dere likte den og fikk svar på mye av det dere lurte på. Men jeg snakker så jævlig mye rundt hvert tema, så det blir liksom, videoene blir så jævlig lange. Jeg må slutte å prate så mye. Det blir litt sånn, jeg jobber hjemme i korona, når det blir mye hjemme og sånn, så er det liksom... Jeg prater ikke med så veldig mange, så da blir jeg veldig pratsom med dere. Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Snakkes vi i neste video.